Og jeg sitter her og slapper av I min egen bil og pendler. Det så anstrengende å slappe at jeg må ha meg en hvil her jeg pendler. Jeg har en forferdelig BMW 7-33 Ti. På taket har jeg vinser for å slå og sky. På veien det 80, men det driter jeg I. For jeg pendler. Når vår sola blinker, da setter jeg kurs mot Hamburg. Der seiler jeg med naboen til Harald og Sunde. Men å gå for mye over stag, det kan fort bli kjip. Så da pendler jeg til Leilo for å stå på ski. Men å være der oppe for lenge helt forferdelig. Så jeg pendler. Det er på litt kommandisselskapet og slikt.